Dag Thomas Northug har gått uten lue i hele dag. Satset enormt denne sesongen. Skrudd om bryteren enda litt ekstra. Vi ser at det er ulike løsninger her. Pål Goldberg velger å gå trolig rolig ut fra start med nummer 1. Og Kettele fra Finland er jo en mann som de norske her skal ha en veldig god mulighet til å sette på plass. Det er Goldberg, og det er Vigen Hattestad som har mest rutine egentlig av disse gutta fra denne type oppgjør, og det er de som legger seg langt bak der sammen med Kettele fra Finland. Fine Hågen Krog kom jo litt bakfra i semifinalen, fant en lur inngang på oppløpet og kom først i mål. Hattestad bakerst. Northug får en fin reise i ryggen på Finn Hågen Krog. Begynner posisjonskampen oppover her. Ja, snø litt mindre også nå, så det er kanskje ikke fullt så dårlig glid som det var delvis i semifinalen. Hørte at Ingvild hadde valgt klistersky. Det er nok forskjellige løsninger på disse seks løperne. Thomas prøver faktisk å gå i diagonal her. Han går kraftig til her, og det blir stor strekk i feltet. Det blir lang vei opp nå for de som er bak. Han overrasker feltet litt. Flere så for seg taktisk løp, og så kjører Thomas allerede fra nesten bunnen av bakken. Ja, da havner Ola Vigen Hattestad på etterskudd sammen med Kettele og Turvold Fossli. Han går løs her, han får en kjempeluke. Det er en dristig måte å gjøre det på, men det kan sende han rett til VM i beste fall. Ja. Han får en enorm luke. Han har jo superfeste og superski. Og virkelig dagen. Gutta staker. De andre står jo og staker her. Flere av nordmennene taper der. Ja, Finn Hågen Krog velger å stake hele veien. Og Pål Goldberg som eneste mann. Han spørs det fra toppen og ned. Han visste nok at Finn Hågen Krog gikk på blanke ski og ville skaffe seg. Nå ser han hvilken luke han har. Ja. Kan han tape dette da? Ja, nå er det bare å kjøre for Thomas. Det er la det bære eller briste nå. Han har så stor luke at dette bør kunne holde. Skal han ta sin første verdenscupseier? Og stakkars de som står og staker, det er mer enn disse 4 sekunder bak nå. Ja, tipper Petter Northug og resten av familien Northug står i sofaen nå, for nå har Thomas en vanvittig mulighet her, juniorverdensmesteren i skøytesprint. Og god luke inn i bakken og treffer han bra med fiskebeina der, så skal ikke konkurrentene nærme seg noe mye. Ja, det er Kettele og det er Vigen Hattestad som er nærme, men han går så bra her. Han drar virkelig på, han har krefter over. Kul, og nå er høydemeteren hun har gjort. Nå er det bare å håpe at han har god nok glid på skiene. Har han det, så vinner han dette lett. Han var slapp i kroppen i starten av januar inn til Skandinavisk Cup i Falun, men han har funnet fram storformen her, og nå er han i ferd med å sette konkurrentene på plass. Ja, bror Petter har ingen verdenscupseier i år. Han har 2 etappeseier i Tour de Ski. Skal Thomas ta den første verdenscupseieren til familien Northug? Og se på de som staker bak der. De taper alt for mye. Ja, det gikk ikke. For Goldberg og Finn Hågen Krog. Prøvde forskjellige varianter. Noen staker finalen, mens Northug satset på stor fart fra start med festesmøling. Og dette kan sende Thomas Northug rett til VM-sprinten. Ja, fantastisk av Thomas Northug. Avgjør i den første bakken. Går inn på oppløpet med en fantastisk ledelse. Ingen mann i verden som kan hente igjen Thomas Northug. Han gikk med veldig, veldig press på seg før denne sprinten. Har ikke vært i form i det siste. Nå vinner han sin aller første verdenscupseier. Thomas Northug er dagens mann. Gratulerer! Vinner foran Hattestad vel, eller var det Kettele? Du snakker om å slå til på rett tidspunkt her, Thomas Northug. Setter alle de norske og utenlandske sprintkanonene på plass. Han satset så hardt. Se på følelsene nå. Og måten han gjorde det på. Han gikk tøft allerede i den første langebakken. Fikk en enorm ledelse og holdt den hele veien inn. Han har gjort en